Hej. Nej, kan jeg sige juhu? Er det morsomt? Juhu! Nei. Hei, hei. Jeg heter Andreas. Jeg skal spille Hjalmar Rekdal i Villanden. Jeg har fått et ark her med en rollebeskrivelse av Hjalmar. Hjalmar tilsynelatende en sympatisk familiefar som finner meningen med livet i arbeidet med en oppfinnelse hverken han selv eller andre riktig vet hva Mestrer livet ved å klamre seg til livsløgner, og har sine fantasiflukter på mørkeloftet sammen med faren. Det jo riktig det. Synes jeg jeg inne på noe selvfølgelig med den teksten her. Han har en kone som heter Gina. Gina forferdelig viktig for ham. Og så har han en datter som heter Hedvig. Hedvig øyenstenen. En ting med han som jeg kan kjenne meg igjen i jo at det å havne i situasjoner hvor du føler deg ekstremt utilpass. Skamme seg og si ting og høre. Du blir så flau over dine egne ord at du hører deg selv si det. Og har mest lyst til å bare synke ned i et svart hull i gulvet. Sånne situasjoner har jeg både vært i og tror nok jeg kommer til å havne i igjen også. Det litt meg som type.